Heisan, Steinar Sagen her. Det du kanskje ikke visste om meg at jeg har et bankende hjerte for speideren. På dette fantastiske leirområdet skal 6 kjente fjes leve som speidere og slåss om speidermerker. Og den patrullen som klarer det best, ja, de vinner hele dritten. Vi benytter oss av det vi har i slira, nemlig kniven. Oi, løp! Løp! Ja, hvordan går det her? Er det pulsoverblødning eller er det ikke pulsoverblødning? Det er ikke puls. Er det lege her? Jeg fungerer svært dårlig i naturen. Øystykken, ah, fikk noe. Jeg hadde håpet å bli litt mer kjent med meg selv. Vet du, det var altså så koselig. Jeg har ikke blitt det. I dag er det Sankt Georgs dag. Her skal jeg spise ballene deres. Kom igjen. Dette er grunnen til at jeg ikke er med på farmen. Det er skuespillgreiene. Det er for dumt, ass. Det er for dumt, ass. Høyt over skogen finner du oss! Det er bredt. Altid bredt. Hei, hei, hei!